Det neste jeg skal gjøre med filmen, er å legge til lyd. Og først av alt skal jeg da legge til musikk. Det gjør jeg ved å gå på menyen hjem, og under legg til musikk, og velger Free Music Archive. Her kan jeg laste ned musikk gratis, som er lov til å bruke. Jeg kan også bruke musikk som jeg har liggende på datamaskinen fra før. Jeg velger Free Music Archive. Da kommer jeg til denne nettsiden her. Her er ulik musikk. Det kan være lurt å lese litt om hvilke lisensbetingelser som gjelder her. Du kan få musikk sortert etter sjanger, blant annet. Her kan jeg finne ulik musikk. Når jeg har funnet noe jeg liker, kan jeg trykke på den lille pila for å laste ned. Litt avhengig av hvilken nettleser du har, så vil du da bli spurt om du skal lagre den, og hvor den skal lagre. Jeg trykker lagre, og går tilbake til Movie Maker. Jeg velger så legg til musikk en gang til, og legg til musikk her nede. Jeg finner den som jeg har lastet ned, trykker åpne. Nå vil Movie Maker bruke et lite øyeblikk på å legge til musikken, og vi får en grønn linje som indikerer musikken. Vi vil også ha fått et nytt verktøy som heter musikkverktøy og alternativer. Hvis jeg trykker på den, så kan jeg se at jeg kan endre volumet på musikken jeg har, gi fra 0 til 100%. Jeg kan tone inn musikken, det vil si at den på starten av avspillingen gradvis øker. Jeg kan tone ut musikken, det vil si at den avslutningsvis fader ut. Vi har også et starttidspunkt, og her er det 0,00 sekunder. Det vil si at musikken starter samtidig som filmen begynner å spille av. Vi har også noe som heter startpunkt. Det er hvor langt ut i musikkstykket den skal begynne å spille av. Hvis jeg nå endrer den til 10 sekunder, det gjør vi ved å skrive tallet 10 og trykke Enter. Eller jeg kan bla opp og ned med disse små piltastene. Da betyr det at de 10 første sekundene av stykket ikke vil bli spilt av. Jeg kan også velge å klippe musikken på samme måte som jeg har gjort med videoen. Da velger jeg det punktet i videoen der jeg skal klippe. Og da tar jeg tak i den markøren og blar frem til jeg vil gjøre et klipp. Og på musikkverktøy velger jeg del. Dette kan jeg gjøre så mange ganger jeg ønsker. Da vil hvert sånn klipp være en egen enhet som jeg da kan velge å tone inn og ut, eller endre volumet på.